Rabiot onama. Come hanno? Kom igjen! Bra! Ja! Flott! Press på med skulderen! Press på med skulderen. Bare gjør det. Ned inn til kroppen hans, Mathis. Kom igjen, press på. Iklan får inn beina. Iklan får inn beina ditt. Ut på siden. Ut, sett av. Få ut beina, Alice. Ut med beina. Der, ja. Bra. Har du 3 poeng, Madis? 3 poeng, Madis. Sett deg mount, så får du flere poeng. Bra! Bra! 3 poeng til, det er bra! Bare safe nå, du leder! Et minutt, Madis. Bra, kom igjen!
Ja, bra! Kom igjen! Bare kontroller nå, Madis. Det 20 sekunder. Kontroller, bare kontroller. 10 sekunder. Kontroller. Ja da.